I dag er det tirsdag den 6. november, og vi bor ikke alene på rommet. Vi er sammen med i hvert fall 1500 til. Bittesmå maur! Woohoo! God ferie! Ha det bra! Velkommen til Thailand, liksom. Jeg skal i dusjen i dag tidlig. Så går jeg inn i dusjen, og så bare ser jeg en sånn hev med svart bevegelig gugge. Nei. Og jeg vil egentlig dusje, men jeg tør ikke dusje. Liksom? Jeg vil ikke. Våkna til romkamerater i dag. 100 000 pluss pluss minimum. De var veldig små. Ja, de kommer seg inn i alt. God morgen, Thailand, vet du. Så nå skal vi ut. Vi skal ned og spise, og så skal vi til... Oi, det var veldig stygg vinkel. Så skal vi til slommen. Vi har ikke halvveis ut på grunn av møblene på rommet, men det går greit nå. Vi har lært oss å akseptere dem. Og vi skal klare det. Ja. Så vi kan ta og gjøre det når vi leverer nøkkerne her nå. Nå er vi ute av hotellet, og i dag er jo på en måte første ordentlige dagen, hvor vi på en måte skal gjøre noe med NMS. I går var det mer bare, her er Thailand, dette er Thailand, here you go. I dag så er det mer, nå skjer det. Så vi skal i en barnehage. Der er det masse, masse barn i alderen 0-5, tror jeg. Og der skal vi ha et kunstprosjekt, og vi skal bare hjelpe til, så ja. Vi startet dagen i slummen, hvor vi gikk gjennom masse, masse bygninger og masse, masse hus. Og alt sammen var åpent, du kunne se rett inn. Og her ser vi en bro som vi gikk over en sånn elv som er full av kloak. Den broa og den gangen ved elven har mange av barna som går i barnehagen som skolevei. Vi gikk også under en svær, svær bro som vi kjører mange hundre tusenvis av biler over om dagen. Under den broa er da slummen. Midt i slummen så ligger da denne barnehagen som heter Home of Praise. Det er liksom NMS sitt store prosjekt nå for tiden, hvor de hjelper barn i slummen og gir dem stipender og en start på livet, en mulighet til en bedre fremtid og komme seg ut av fattigdommen, ja, rett og slett ut av slummen. Vi tilbrakte hele starten av dagen med disse barna, som bare er helt nydelige. De har så mye energi og er så positive. Bare se på det her. Dansing her i barnehagen, og de er så nydelige. Noen av dem er helt sånn, hva skjer? Mens andre er helt med. Og skikkelig i dansehumør, og de er så søte at de er helt nydelige. Så filler jeg hjertet mitt. Vi var med på engelsktimen, hvor de rett og slett lærte litt sånn enkle fruktord og sånne ting. Og de hadde noen sanger på engelsk, og de var med og danset og sang litt. Jeg følte også at jeg bondet litt ekstra med den jenta her, som bare var helt nydelig og så utrolig søt. Altså, hvordan går det nå ikke bare... Utenom å beundre de altfor nydelige barna, de er bare så utrolig søte, så koste vi oss med maling. Det var kjempekoselig, de er så nydelige, de ungene her. Så nå har vi laget masse, masse fargerike
malerier, kan man vel si. Og de er så søte. Full av maling på fingrene, men jeg synes det bare er kjempegøy. Jeg elsker det. Det er helt nydelig. Etter en stund så fikk vi lov til å leke med dem inne i liksom lekeområdet, hvor det er sandkasse og biler og masse gøyale saker. Så her er masse klipp fra det. Kos dere. Gøy. Så nå er vi her og leker sammen med barna. Vi er inne i på lekeplassen på en måte, som er med sandkasse, og de har sånn tomtehusker og masse forskjellig. Og de er så energiske og søte og helt nydelige. Hæ? Ja! Wow! Spennende! Hæ? Skal du også se? Skal du se? For å oppsummere resten av tiden i barnehagen veldig raskt og enkelt, så var det rett og slett spisetid, så var det litt mer leking og sånne ting. Så var det dusjing, fordi dusjing er noe mange av barna ikke får gjort hjemme, da de bor i slummen og det ikke er mulighet for det. Og så er det sovetid. Ferdig barnehagen, det var kjempekoselig her. Og nå skal vi spise lunsj, og da skal vi spise på et sånt lokalt sted her i slummen. Jeg skal ha vegetarnudler, og resten skal vel ha kylling, I guess. Så det er det som skjer. Etter det så skal vi på et hjemmebesøk. Følg med. Etter lunsj bar turen videre til et hjemmebesøk, så her kommer rett og slett bare masse reiseklipp og litt sånne ting angående det hjemmebesøket, så ja, let's go. Når vi kom til familien vi skulle besøke, fikk vi vite at de bodde 10 stykk sammen i en slags bolig som var over vannet. Du kunne se vannet mellom plankene, og de fortalte at ofte så kom vannet inn, spesielt under regntiden, fordi sjønivået hevet seg så mye, og til tider så var vannet opp til benhøyde, så midt på leggen, og noen ganger opp til låret. Så nå er vi hjemme hos en familie som bor over vannet. Vi kan liksom, gjennom plankene så kan vi se vannet. Og det er ting overalt, firfisler på veggene. Og helt ærlig, jeg tror aldri jeg kunne klart å leve sånn som det her. For å komme oss videre så måtte vi ta både motorsykkeltaxi og båt, så yeah. Ok, så vi kjørte akkurat en sånn motorsykkel-taxi. What? Men det var veldig gøy, faktisk. Veldig gøy. Så nå er vi tilbake i slummen, sånn ordentlig slummen, og vi skal på et nytt hjemmebesøk hos en tenåringsmamma som har to unger. En som går i barnehagen, som vi besøkte tidligere i dag, og en som skal begynne. Vi må bare vente ut litt, fordi hun må rydde plass til at vi kan sitte. Vi besøkte en familie hvor det var en mamma på 19 år, en pappa på 21 og originalt tre unger, en på ett år, en på to og en på tre.
De bor sammen i et bygg som er mindre enn soverommet mitt hjemme, og tilbringer mesteparten av timen i dagen sin på en madrass som de alle sammen sover på. En madrass som er full av avføring og urin fra både mennesker og dyr. For øyeblikket er det egentlig bare mammaen, pappaen og den yngste jenta som bor sammen der nå. Bestemoren har flyttet ut og har tatt med seg en av jentene. Og den eldste jenta har blitt gitt bort, eller muligens solgt, til et lesbisk par. Jeg har akkurat grått over telefon til foreldrene mine i nesten 13 minutter. Jeg synes ikke det er riktig at så mange barn skal vokse opp i et utrygt område. Det er ikke riktig. Det er ikke riktig i det hele tatt. Det burde ikke være sånn.